6-3 konfidensintervaller. Vi hadde en estimator i forrige avsnitt, og vi ser at det med hatt på en stokastisk variabel, og det uten hatt på er et tall. Når vi har en generell estimator, så kaller vi det teta. Vi synes det er veldig abstrakt da, å begynne å snakke om teta, og derfor så vil jeg nå gå på et konkret tilfelle, der vi har sett at vår estimator teta-hatt er det vi kaller my-hatt. Derfor så vil jeg at vi alle sammen slår opp på side 324 i kompendiet. Alle slår opp der, for nå skal jeg følge kompendiet. Så nå følger kompendiet. Alle slår opp på side 324 i kompendiet. Jeg skal gå rett på et eksempel, og så kan vi gå på den generelle teorien etterpå. Vi ser på effekten av medisin på pasient nummer I. Det er det vi skal se på et konkret eksempel, og skal finne konfidensintervall. Og vi skal forklare hva konfidensintervall er, før vi faktisk regner det ut. Da ser vi her at YI, det er effekten av medisin på pasient nummer I. Og så antok vi at alle pasientene var uavhengige av hverandre. Sånn det her, det vi kaller IID. Jeg skal huske hva IID står for. IID. Ja. Independent. Independent identical distribution. Helt rett. Så pasientene er uavhengige. Så om medisin fungerer på en pasient, så har ikke det noen effekt på en annen pasient. Det påvirker ikke andre pasienter. Og da sier vi at alle disse y-ene her, både forsøksvariabelen og populasjonsvariabelen, er normalfordelt med en eller annen forventning og en eller annen usikkerhetssigma. Men disse to karene her er ukjent. Og da ser vi at ja, vi hadde en estimator. Et forslag til estimator for my-hatt, det var samme som y gjennomsnitt, som var 1 over n, summe i fra 1 til n, av yi, sånn som dette. Og så hadde vi en realisering. En realisering som var y-hatt, nei, my-hatt med lille y1, lille y2, prikk, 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 lille yn. Og det var lille y, bare sånn som dette. Og det var bare lik 1 over n, summe yi fra y lik 1 til n, og det var lik 0,8967, tror jeg det var. Nei, jeg vil ikke ta to strek under svaret, men en strek under svaret. Så det vi sier da, at en realisering av estimatoren, så ser vi at 0,8967, ja, det tror vi er et bra mål på forventningsverdien, og på verdien til en parameter nær, som er forventningsverdien til y. Og da kan jeg spørre, hvor sikker er vi på det der? I vil nå finne et intervall der du sier, for eksempel da, innenfor 0,87 og 0,91, så er vi da 95% sikre på at den sanne effekten ligger innenfor der. Så vi ønsker nå å finne et intervall, Vi ønsker å finne et intervall slik at vi for eksempel med 95% sannsynlighet er da innenfor der så ligger den sanne virkelige effekten. Ønsker å finne et intervall. Som er sånn som det her, det vi kaller lower bound av my og upper bound av my. Og nå skal vi faktisk da skrive svaret, og så skal vi regne det ut. Skal vi faktisk starte med svaret da, det er litt å gå baklengs, men jeg tror det kan være pedagogisk akkurat her. Dette er lik 0,889,0,9048. Et intervall, sånn som det her da, slik at det er 95% sannsynlighet at den sanne forventningsverdien ligger innenfor her. Slik at det er 95% sannsynlighet for at den sanne
Sanne forventningen. My ligger i dette intervallet. Husk at dere kan ringe SA på torsdagen, i siste timen på torsdag. Da sa han at med 95% sannsynlighet så ligger den sanne forventningsverdien mye innenfor det intervallet her. Så vi innenfor 88, hva det var? Skal vi ha 6 her der? Nei, 88. Sånn. Det 95% sannsynlighet for at den sanne myen ligger innenfor intervallet der. Det et konfidensintervall. Så vi ønsker å finne det intervallet her nå, at vi skal komme tilbake til det intervall, slik at det her, hva LB står for? Trynborg Inge sa, hva LB står for? Ja? Japp, lower bound. En gang til. Eller bound, ja, det er grense. Så lower bound, det er nedre grense. Og UB da? Upper bound. Så realiseringen av dette her, lower bound og upper bound, realiseringen av det er 0,9048, og realiseringen av den der er 0,8886. Med andre ord, det er 95% sannsynlighet for at den virkelig sanne myen, den som faktisk er ukjent, men det er 95% sannsynligheten at den ligger innenfor her. Og det er dette tallet her vi skal komme frem til nå, med litt utledning. Og det er det vi skal gjøre sammen. Det er litt komplisert, og jeg forventer ikke at vi gjør, og vi skal hoppe over litt steg, men det som er saken, at jeg vil bare at dere skal se gangen i det her, og hvordan logikken er, for det er mye sånn tekniske ting innimellom her, som jeg ikke forventer at dere absorberer med en gang, men vi skal bare se gjennom de prinsipielle stegene. Og da skal jeg hjelpe dere, og det er det vi skal gjøre også i øvingen her nå. På oppgave C, vi skal hjelpe dere å være her. Konstruer et asymptotisk 1 minus alfa konfidensintervall for my, altså E av I, ved hjelp av sentralgrensesetninger hvor alfa lik 0,1. Og da spør jeg 0,01. Hvor stort eller hvor stort er lite sikkerhet konfidensintervall skal dere ha der? Hvor stor sikkerhet skal dere ha? I prosent? 99%, ja. Ser dere det? At her har vi 95. Det er greit nok. Men hva er det vi ber om her? Jo, vi ber faktisk om enda større sikkerhet. For hvis den der da, sånn, da har du 1 minus, og så setter vi en alfa lik 0,01, som er 0,001. Sånn står det her, og så ganger vi med 100%. Det er samme som 99%. Kjøper vi den? Så det vi skal gjøre i øvingen, da skal vi ha at hvor stort eller hvor lite må intervallet være, for at du er 99% sikker at den sanne verdien er innenfor. Det skal vi gjøre i øvingen. Her skal vi gjøre nøyaktig det samme. Det skal vi gjøre sammen på tavla nå. Men i stedet for å ha 99, så ser vi at ja, vi vil ha 95% sannsynlighet for at det er innenfor.